Ja, fra lange reiser skal vi til lange svar, eller det vet vi ikke når vi håper at det ikke blir alt for lange svar, men ofte skjer jo det med politikere, for vi skal nemlig ha, som det stod her, politisk debatt. Og i dag så er vi jo veldig heldige å ha med et bra knippe med mennesker, fordi vi skal altså snakke om det som innledningsvis ble, som Knut Arild Hareide, statsråden og samferdselsminister, tok opp, nemlig den nye nasjonale transportplanen. For transportplanen, som Stortinget vedtok i 2017, var, som vi også nevnte, kanskje historiens mest ambisiøse transportplan, med en høy økonomisk ramme på over 1000 milliarder kroner. Den inneholdt kraftige satsninger innen flere av transportsektorene, men den gjeldende nasjonale transportplanen ble laget på regjeringens Sundvolden-plattform, og det ble forhandlet enighet med Venstre og KrF før planen altså ble lagt frem for Stortinget. Planen som nå skal legges frem krever et flertall i Stortinget, og Fremskrittspartiet sitter denne gangen på andre siden av bordet, altså utenfor. Men planen skal jo da gjelde fra 2022 til 2033. Og i dag så skal vi da ta oss for oss denne her, og som vi ser her nå så har vi fått et knippe veldig gode og spennende mennesker. Vi har med Helge Orten fra Høyre, Ingelin Noresjø fra KrF, Jon Gunnes fra Venstre, Bård Hoksrud fra Fremskrittspartiet, Sverre Myrli fra Arbeiderpartiet, Siv Mossleth fra Senterpartiet og Arne Nævra fra Sosialistisk Venstreparti, SV. Velkommen skal dere være alle sammen! Det er så godt å se dere nikke sånn simultant. Det er godt. Ok, altså første tema som vi starter med. Vi skal ha flere ting, men vi starter med dette her, som altså er den nye nasjonale transportplanen. Og da vil jeg starte med Ingelin Noresjø. Du er KrF. Hvorfor skal ambisjonene nå senkes? Det er jo det vi opplever, og det vi har hørt fra samferdselsministeren. Hvorfor skal de senkes? Jeg tenkte det er feil å si at ambisjonsnivået skal senkes, fordi at vi skal fremdeles levere på en offensiv, ekspansiv nasjonal transportplan. Og samtidig så må vi huske at det er ingen regjering noensinne som har levert bedre på samferdsel enn denne regjeringen som har sittet med Erna Solberg som statsminister. Og Knut Arild Hareide skal fortsette den satsningen. Men nå er det ikke sånn at... Du mener at det som dere nå legger frem er like ambisiøst, både med penger og med tiltak som den planen vi har nå? Med penger så er den absolutt det, men man kan si at den forrige planen som ble vedtatt i Stortinget hadde for mange tiltak i forhold til hva som var realistisk å få finansiert årlig. Og det betyr at da får du en transportplan som man faktisk ikke kan tro helt på, fordi man har for mange prosjekt som er prioritert inn i planen i forhold til hva som har vært mulig å prioritere i de årlige budsjettene. Og selv om denne regjeringen har faktisk brukt langt mer penger på transport enn noen annen regjering før oss, så har det likevel vært for mange prosjekt som har blitt puttet inn i nasjonal transportplan, og sånn kan vi ikke ha det. Okay. Vi skal ha en transportplan som vi kan tro på, en transportplan som sier at ok, nå er disse prosjektene kommet inn i transportplanen, og det betyr at når de først er der, så skal de være finansiert, og samtidig så skal vi ha en konkurranse mellom prosjektene, der de beste prosjektene som kan optimaliseres, som kan forbedres, sånn at man kan spare mer penger og få plass til enda mer. Det er det som er tanken med den nye porteføljestyrte NTP-en. Ja, så her er det mange ting som er nytt, men den er ekspansiv. Vi hørte samferdselsministeren snakke om porteføljestyring, men vi har hørt at ambisjonsnivået må senkes noe, men du sier jo da at det ikke må det. Men allikevel, hva er de viktigste nye tingene som du mener skal inn i denne planen? Nå jobber jo vi med prioriteringen inn i NTP-en og skal ikke forskuttere det, men det er klart at både samferdselsprosjekt på vei, på bane og også kysten må ivaretas. Og for oss er det viktig å se hele landet, at vi får en god prioritering av prosjekt over det ganske land. Og vi vet at det er mye jernbane som blir brukt midler på i Østlandsområdet. Der er det der de store jernbaneprosjektene er igangsatt og som må videreføres. Og det betyr at også resten av landet må få sin del av kaka, blant annet i nord, der det ikke finnes jernbane. Så kysten må prioriteres, og også har vi jo fått veldig mange innspill på fylkesvei som vi skal diskutere her senere.
Bård Hoksrud fra Fremskrittspartiet. Altså jeg føler, altså tidligere har jeg hørt at vi må senke forventningene noe til den nye nasjonale transportplanen, men likevel så sier jo Norsi at ambisjonene skal være like høye. Nå sitter jo dere på et annet side av bordet, vel å merke. Hva tenker du om det som blir sagt akkurat nå? Nei, jeg hører det Norsi sier, at man fortsatt har ambisjonene. Det er jo fortsatt litt bra, men det må være vilje til å faktisk gjennomføre dette. Og det er ikke tvil om at FRP og FRP's to samferdselsministre i regjering leverte sånne holdt og var faktisk med å virkelig løfte veisiden på samferdselssiden. I tillegg til at vi tok noen grep, blant annet Nye Veier, som er et fantastisk bra verktøy for å bygge ut mer raskere og spare penger og få mer ut av pengene. Og det er det som er viktig, at vi må få mer ut av pengene. For vi har i hvert fall ikke ambisjoner som er på det nivå som er nå, eller at vi skal dra det litt ned, som jeg opplevde at samferdselsministeren har gjort tidligere med å dempe forventningene. Her skal det gires opp i stedet. Vi trenger faktisk å bygge ut mer, og det er sånn når vi reiser rundt, treffer på næringslivet, så er de veldig tydelige på en ting, det er at man må bygge ut mer infrastruktur, bygge ut mer vei, jernbane, og ikke minst også sjøtransport. Så vi kan ikke ha noen mindre ambisjoner for den NTP-en som kommer nå. Den må faktisk økes. Det er Fremskrittspartiets utgangspunkt. Så regjeringen kommer til å merke at det er et FRP som vil levere mer på vei. Vil dere selge dere dyrere nå enn da dere var en del av regjering, tror du? Det er ikke tvil om at det at vi fikk heva og sørget for at vi nå hadde de ambisjonene som var der nå, så ønsker vi å gjøre mer. Vi er ikke fornøyd med det man ble enige om, de fire partiene. Vi ønsker videre, og det kommer også regjeringen til å merke, at for Fremskrittspartiet sin del så er det sånn at vi skal gjøre mer på samferdsel. Det er et veldig viktig område for FRP, og det er veldig viktig for mange FRP-velgere. Sverre Myrli, det kan jo være at dere kommer i posisjon i løpet av valget og året i år. Samferdselsministeren snakket jo tidligere i dag. Han snakker om utfordringen, men samtidig så hører vi også her KrF Norsjø si at ambisjonene er like høye som det tidligere har vært, men tiltakene kanskje blir annerledes. Hva vil du si til det? Ja, altså ambisjonene må jo være minst like store som det de var for 4 år siden. Men vi må jo huske på at Nasjonal transportplan er jo et politisk dokument der vi sier noe om samferdselspolitikken som skal føres de neste årene. Og det er et dokument med konkrete prosjekter. Det blir jo veldig ofte en diskusjon bare om det siste, altså om de konkrete prosjektene. Det er også viktig, men det er et veldig viktig dokument. For å si noe om hvordan du skal bygge Norge fremover. Så ambisjonene må være minst like store som tidligere. Vi skal ruste Norge for fremtiden. Vi skal kutte utslippet, store forpliktelser på det området. Vi skal ha fungerende distrikter, fungerende byer. Og vi skal jobbe videre med nullvisjonen som fyller 20 år i disse dager. Så det er klart, vi har veldig mange viktige målsettinger som vi skal nå, og derfor så er Nasjonal transportplan, jeg vil si, den feirer jo da 20 år i disse dager den også. Nullvisjonen kom jo i den første. Så jeg vil vel egentlig bare si at Nasjonal transportplan har blitt viktigere og viktigere, og derfor så er det ikke snakk om å ha noe lavere ambisjoner nå enn det en hadde for 4 år siden. Vi vet jo at Fremskrittspartiet ønsker mer utbygging til vei. Det ligger jo i partiprogrammet, men hva med Arbeiderpartiet? Altså, hvordan stiller dere til hva som vil være viktigst i denne planen? Ja, det må bygges mer vei, og det må bygges mer jernbane. Så skal vi gjøre det smartere, og vi skal tenke nytt, og vi skal gjøre dette annerledes enn det vi har gjort tidligere. Vi skal finne nye virkemidler, men det viktigste er at vi bygger landet vårt videre etter en veldig vanskelig situasjon som vi er i nå. Ruste infrastrukturen, sørge for at bedriftene får fram varene sine, sørge for at folk på kysten som er avhengig av ferger kommer fram, at folk i byer kommer fram. Det er det aller viktigste vi skal gjøre nå fremover. Og så er vi jo veldig spente på hva som kommer på kyst og sjø. Ikke å legge skjul på at det har vært gjort mye bra de siste årene. Selv er en opposisjonspolitiker, må si det.
Men når det gjelder kyst og sjø har det vært veldig svak satsing fra regjeringen. Og det er vel det området i eksisterende nasjonal transportplan hvor oppfyllingen ifra, altså hvor regjeringen har følt opp aller dårligst. Og Norge som kyst- og havnasjon, vi har store muligheter på kysten vår, store muligheter til å bruke sjøen, så der er jeg veldig spent på hva som kommer. Jeg håper med Hareide som samferdselsminister at det blir en mye mer offensiv satsing på kyst og sjø. Ja, det kan jo hende at Vestlandet blir ekstra tatt inn da, men Helge Orten, Arbeiderpartiet her sier jo at det nedprioriteres kyststrøkene. Hvor viktig vil det bli for dere nå å bevise at det skal dere ikke nedprioritere? Jeg tror det som er utrolig viktig nå er at vi må se alle transportformene i sammenheng. Dette transportinfrastrukturen vår henger nøye sammen, og det betyr at vi kan ikke gjøre det ene eller det andre, men vi gjør ganske mye av alt. Og det betyr at vi er nødt til å bygge ut en helhetlig infrastruktur som gjør at du kan både ha en god flyplassstruktur og et godt flytilbud, du må ha en god sjøtransport, gode havner, du må ha veier og jernbane som fungerer. Så vi legger vekk på at vi skal bygge ut dette helhetlig, fordi alle undersøkelser viser at infrastrukturen vår henger nøye sammen, og det inkluderer også fylkesveinettet vårt, sånn at det er utrolig viktig for oss nå, og med det innspillet vi har fått, å begynne å ta et grep omkring fylkesveinettet. Nå har vi gjort ganske mye på riksveinettet de siste årene, reduserer etterslepen betydelig. Vi ser at nå er det behov for å gjøre noe på fylkesveinettet. Arne Nerva, valget vil jo vise hvem som blir i posisjon og hvem som blir i opposisjon, men likevel, dere tror vel kanskje at det blir dere og Arbeiderpartiet, kanskje med Trygve Slagsvold Vedum også på laget, det vet vi jo ikke. Men er du enig i det som Arbeiderpartiet sier her, at kysten da eventuelt må styrkes? Ja, altså det er klart det Sverre Myrli sier er jo helt riktig. Det er jo spesielt kysten, tror jeg, havnene våre, som har blitt litt, hva skal vi si, de har i hvert fall ikke fått noen prioriteringer, og det er vi nødt til å ta noen tak, ikke minst å få gods over på sjø. Der har vi sviktet fullstendig, synes jeg, denne regjeringen. Det Helge Orten fra Høyre sier er jo egentlig greit, det er selvfølgeligheter. Men det må si er jo at det er hvordan vi prioriterer rammer inn NTP som på en måte skiller partiene på Stortinget. Det er jo sånn det er. Jeg håper nå inderlig at ikke Hoksrud fra Fremskrittspartiet har noe hand på rattet etter valget til høsten. Da kan han eventuelt få lov til å kjøre på en sånn øvingsbane. Men jeg tror ikke at han vil ha hånda på rattet på det som bestemmes i årlige budsjetter. For da, det vi har sett de siste årene, det er jo rett og slett at vi har hatt en sånn motorvei-mantra så uten sidestykke med de to FRP-statsrådene ved roret, og det har dessverre Hareide arvet, og jeg håper inderlig at også han besinner seg nå i NTP-en, for det vi trenger nå er trygge bruksveier. Vi skal ha to- og trefeltsveier i mye større grad enn firefeltsveier, og så må vi rett og slett passe på rassikring, fylkesveier, og få gul midtstripe overalt på riksveiene. Det er, altså vi må tørre å prioritere, og dessverre så er det sånn at de store partiene på Stortinget ofte er enige, og de går litt på autopilot på disse store motorveiene. Helge Orten eller Norsjø, ble dere litt kneblet av Bård Hoksrud og gjengen i FRP da dere satt i regjeringen med de og lanserte da denne svært ambisiøse planen? Er det deiligere nå å kunne være litt mer fristilt, men samtidig søke seg mot det når man trenger de? Orten først, og så Norsjø. Ja, jeg kan jo begynne. Det er jo faktisk Høyre som har vært i regjering med FRP her tidligere, og som sånn sett har hatt et godt samarbeid med FRP i samferdselspolitikken. Jeg tror vi har fått det utrolig mye sammen. Det er fire partier som har landet både budsjett og nasjonal transportplan tidligere. Så jeg er faktisk veldig stolt av det vi har fått det. Og vi måtte ha en kraftig satsing på veibygging i Norge. Vi måtte ha en kraftig opptrapping av jernbanesatsingen i Norge, rett og slett fordi det var så mange uløste oppgaver, det var så mye vi måtte gripe fatt i. Så det vi har fått det på dette området, det synes jeg alle fire partier som har vært med og styrt og lagt budsjettet og fått vete at nasjonal transportplan kan slås på brøst og si at dette har vært en god politikk for hele landet. Og det vi legger jo vekk på det er jo når vi nå skal lage en ny nasjonal transportplan, og så får vi nå er det jo da tre partier, Høyre, Venstre og KrF, som skal legge fram sin nasjonal transportplan. Har du glemt hvem du er i regjering med? Nei, men vi har snakket godt sammen uansett, så det går helt fint. Og om vi glepper litt på det innimellom, så tror jeg på å tåle det. Så
Det som er poenget nå, at vi skal jo legge frem en nasjonal transportplan nå i løpet av mars, og så får jeg tror det skal bli en veldig god nasjonal transportplan som tek helheten inn over seg, og så får jeg videreføre en betydelig satsing som vi har hatt så langt. Og så er det et par andre stikkord som jeg synes trenger meg til å komme tilbake igjen til, og det handler om utslippsreduksjoner og ny teknologi som vil prege denne nasjonal transportplanen i stor grad. Det skal vi. Norsjø, kort på deg også. Ble dere litt kneblet av FRP og motorvei og alt de ønsker for å dure frem med bilene sine? Ja, det er ikke tvil om at Fremskrittspartiet har vært en pådriver for å få til mer motorvei i Norge, men det er klart at det er forskjell på om det er Fremskrittspartiet eller KrF som sitter med samferdselsministeren. Nå har vi Hareide ved rattet, og det betyr en økt satsing på barnas transportplan, altså trafikksikkerhet. Hareide har ingen berøringsangst for bompenger, fordi det er en god medfinansiering til å få offentlig infrastruktur. Og vi har en større fokus på å lytte til fylkene, blant annet når det er snakk om utfordringer som de har, og vi har et større fokus på kyst. Så det er klart at det er ulike prioriteringer, men Fremskrittspartiet skal ha det at de har dratt opp samferdselssatsinger i Norge. Det er det egentlig ingen tvil om. Siv Mossleth fra Senterpartiet. Ja, man blir jo litt usikker på hvem dere ønsker å samarbeide med i regjering hvis det blir et regjeringsskifte, men allikevel vei og veiutbygging, det er jo musikk i dine ører i forhold til distrikten, er det ikke det? Ja, det skulle man tro, og det er ingen tvil om at vei og det å komme seg frem både for skoleelever, folk som skal på arbeid og ikke minst for godstrafikken er kjempeviktig for Senterpartiet. Det som gjør meg litt betenkt, det er jo dette stadig større fokuset på kost-nytte-analyser som prøver å verdsatt verdier som ikke priser egentlig i et marked, og hvordan det har slått ut i den senere tid. Altså, hvis frisøren på Tvedestrand får flere kunder, og det er et mål på kost-nytte, betyr det egentlig at folk klipper seg mer om vi bygger mer vei, eller betyr det at verdiskapingen på en måte bare skifter sted? For jeg mener, og Senterpartiet mener, at fordelingshensyn er veldig viktig i beslutninger om samferdselsprosjekt. Ikke bare disse samfunnsøkonomiske analyser. Og det fordelingshensyn må få en mer fremtredende plass i faglige utredninger. Ellers så vil bare de geografiske ulikhetene øke. Og det var nevnt gulstripe her, og jeg kan jo nevne at 79% av det arealet som mangler gulstripe på statlige veier er i Troms, Finnmark, Vestland og Nordland. Så men manglende gulstripe, disse kost-nytte-analysene viser jo ikke at det blir tatt særlig hensyn til når vi ser på utbyggingstakten på det. Det er veldig mye snakk om 110 firefelt, skal det være brei eller smal firefelt, og det er ikke det som er spørsmålet i distriktene, det er om det skal være gulstripe, om varene, om godset skal komme frem. Og så har jeg lyst til å kommentere litt på det som han Sverre Myrli sa, og det som KrF, Ingelin Noresjø, også nevnte, dette med kystrelatert. I den store NTP-en som er i dag, hvor vi er veldig enige i mye ut av det som står der, men vi ønsker å ha mer fordeling, geografisk fordeling, så er det kystrelaterte under 4%. Oppfyllingskraven på kystrelatert midler eller ting som er gjort, har vært 47%, mens oppfyllingsgraden på byvekstavtalen har vært 77%. Og jeg undrer om vi skal klare å se noe forskjell på at vi har fått en samferdselsminister fra KrF, sånn at vi ser at kystrelatert kan begynne å nå igjen byvekstavtaleoppfyllingen i NTP-en. Kort kommentar fra deg, Norsjø.
Ja, jeg tenker at det forskjell på hvem som sitter med samferdselsministeren, helt klart. Men jeg har lyst til å kommentere det som går på samfunnsøkonomisk lønnsomhet. Fordi jeg vil jo tro at også Senterpartiet og Mosleth mener at det er en god idé å ta de prosjektene som man enda har vedtatt å bygge, og gjøre dem så kostnadseffektive som mulig, sånn at man får mer igjen for fellesskapet sine penger, og dermed kan investere mer i utbyggingsstrekninger, for eksempel veier som trenger gul midtstripe. Det er ingen motsetning mellom å ha effektivitet og kostnadsoptimalisere og det å få til mer samferdsel. Og jeg vil også poengtere at denne samferdselsministeren legger ikke ensidig vekt på samfunnsøkonomisk nytte, men han mener også det er lurt å kostnadsoptimalisere sånn at vi får mer igjen for fellesskapet sine penger, og det regner med at Senterpartiet også synes det er lurt. Ja, vi skal få inn Jon Gunnes også, fordi han har ikke fått sagt noe her fra Venstre. Velkommen skal du være. Venstre har jo gitt flertall til å sikre en solid motorveiutbygging i senere år, men samtidig så har vært med på å bevilge gode penger til utbygging av etterslep på jernbanen. Hva mener dere må være det viktigste, nå som dere også er miljøvernministeren, hva mener dere må være det viktigste som NTP-en forteller nå, den som blir lagt fram? Hva burde være det viktigste der? Burde det være motorveiutbygging eller kanskje jernbane? Altså, hittil så har ikke vi angret på noe av disse motorveiene eller disse veiene som er bygd i den perioden vi har vært med på og bestemt, fordi at vi har også fått veldig mye annet. Vi har gått inn en del kompromisser, ja, men Venstre har fått mye tilbake i forhold til byvekstavtaler, i forhold til miljøvennlige løsninger der, som har vært en kjempesuksess. Og jernbanen har jo aldri hatt så høye budsjett som akkurat for øyeblikket, og det er vi jo veldig fornøyd med, og vi er selvfølgelig en pådriver for at det her nå skal fortsette med at vi får enda mer miljøvennlige transportformer. Og jeg må jo si jeg reagerer litt på at vi ikke har satset på sjø og kyst. Vi har tross alt, det er kanskje der vi har kommet lengst i forhold til overgangen til det grønne skiftet, unntatt på elbil, når det gjelder da elektriske ferger. Og vi holder jo på også nå å oppruste da hurtigbåtene med nullutslippsløsninger. Så det er helt klart at det har vært satset mye på kyst også. Og det er fantastisk utvikling vi har hatt i forhold til da klimaspørsmålet og miljøvennlige løsninger. Og det håper jeg nå vi skal fortsette med i de neste 12 årene. NTP-en her legger opp helt klart til store ambisjoner på miljøvennlige løsninger, og klimaplanen sier også noe om det, at det er innenfor transportsektoren de fleste og beste løsningene må komme. Det er dem som er den mest lavthengende frukten å plukke ned i forhold til det grønne skiftet. Mosleth, kort kommentar på det. Der. Ja, elferge, det er det jo kystfylkene som tar mesteparten ut av de kostnadene, og det er fylker som har tapt i overføringer, omlegginger, inntektssystem, så det er jo på mange måter kystfylkene selv som har tatt den grønne omstillingen og ønsket å ta det. Så her burde staten mye mer inn på banen og ikke stemme sånn som vårt forslag, Senterpartiets et forslag som vi hadde oppe til behandling i desember, hvor vi ønsket at staten skulle ta større ansvar for det grønne skiftet. Det er fylkene som har tatt det ansvaret. Og når det gjelder økonomisk nytte, så er det som vektes mest at personer kommer fort frem. Det er ikke gods, så vektes spesielt høyt. Ikke i alle prosjektene er de inne en gang, og dette med gods som står og venter vektes heller ikke. Og dersom omkjøring, for eksempel, dette hva det koster med stengte veier, og at omkjøringsfaktoren og, skulle komme også med, så er det helt klart at da skulle jo Sørfoldtunnelene allerede vært begynt å bygges. Takk. Bård Hoksrud, vi vet jo at, nå kan jeg ta litt mer fra det Mosleth snakker om fylken og sånn. Vi vet at veldig mange organisasjoner og kommunesektoren har samlet seg om at fylkesveiene må få større plass eller bredere plass i den nye nasjonale transportplanen. Er du enig i det?
Ja, absolutt, og det jo utrolig mye, mange mennesker som reiser på fylkesveien, og det skjer masse ulykker der, så det å veise, eller, og standarden utrolig dårlig, så det et kjempebehov for å gjøre det. Så tør jeg minne om at det var de rødgrønne partiene som overførte en bråte med dårlige veier over til fylkeskommunen og fylkespolitikerne, og så ser man nok at en del fylker ikke har vært like flinke til å gjøre alt det de burde der, men det hjelper ikke de som bruker disse veiene hver eneste dag, derfor så forventer jeg at den NTP-en som kommer fra regjeringen, at man også svarer opp på en del av de utfordringene som på fylkesveinett rundt omkring, og vi har i hvert fall diskutert å se på spleiselag og den type ting, og det faktisk en del viktige næringsveier som nå fylkesveier, og som også går over forskjellige grenser, og derfor fikk vi på plass en tilskuddsordning som var på 100 millioner kroner. Dessverre så ser det ut som man ikke har klart å bruke opp alle de pengene hele tiden, og det jo veldig dumt da, for penger som ikke blir brukt på samferdsel, de går tilbake til Finansdepartementet, og da går inn i det store sluket, og det en veldig, veldig dårlig idé. Ja. Og derfor må vi sørge for at vi får bedre løsninger her, og vi må nøtte å løfte fylkesveinettet med å bevilge mer penger, og så må fylkene også ta en større del av ansvaret sitt. Og så mener jeg at en del av veien også nok burde se at på om man skal tilbake til staten. Orten, du skal bare kort, fordi vi skal over til noe annet, men du skal kort for da få lov til å si, bør staten ta mer ansvar for fylkesveiene? Hvis det var bare et ja-nei-spørsmål, så jeg svarer ja. Men det som vi ser, og det veldig mye av det innspillet har fått, ikke bare fra fylkeskommuner, men fra næringsorganisasjoner og andre, peker jo på den sammenhengen det mellom fylkesveinettet og riksveinettet. Men som vi sa innledningsvis, så sånn, nå har vi gjort en stor jobb på riksveinettet. Vi har fått ned vedlikeholdsetterslepet betydelig over de årene vi har satt og styrt. Nå er det på tide at vi har gjort et grep knyttet til fylkesveinettet, så vi forberedt på det og den diskusjonen vi har nå i forbindelse med nasjonalt transport. Nå skal flere av dere sette dere på hvilebenken, ventebenken, for nå skal vi ha en liten duell, en to-ganger-duell, hvor da de partiene som med i duellen får cirka to minutter, ett minutt, ja, ett til to minutter til å svare på det spørsmålet som blir stilt. Og første duellen, det altså mellom Arbeiderpartiet og Høyre, og vi skal snakke om organiseringen av jernbanesektoren. For våren 2015 så fikk regjeringen tilslutning til en reform i jernbanesektoren. Det ble skapt flertall mellom partiene Høyre, FRP, Venstre og KrF. Målet var en mer effektiv jernbanesektor der NSB ble løst opp og delt inn i flere ulike selskaper som vi også har hørt om i dag. Det ble også besluttet at flere av persontogstrekningene skulle settes ut på anbud og at NSBs monopol på persontransport på jernbane skulle avvikles. Helge Orten, har jernbanereformen vært vellykket? Ja, det vil jeg påstå, men vi jo ikke i mål. Det som kanskje har fungert aller best, det at vi nå har fått satt ut en del jernbanestrekninger på anbud. Tre trafikkpakke, som det heter, eller tre hovedstrekninger da. Og det vi ser på de tre strekningene er at vi kan få til en tilbudsforbedring, samtidig som kostnaden for staten går betydelig ned. Så over de 10 årene, så den anbudsperioden er på, så er det jo 12 milliarder i lavere kostnader sammenlignet med det var i 2019. Så det betyr noe, fordi det er større handlingsrom til å gjøre andre ting innenfor samferdselssektoren, satse mer på jernbane. Men hvorfor var det viktig for eksempel å sette ut, hvorfor har det vært en suksess? Nei, fordi at når du konkurrerer om en strekning, så opplever du at jernbaneselskapet konkurrerer om å gi et best mulig tilbud på den strekningen, basert på anbudsvilkårene. Og det er egentlig det vi anbudet på her, og som selskapet er konkurrert om, det er å tiltrekke seg flere kunder. Og da setter du kunden i sentrum, sørger for at det er retningsgivende for det tilbudet som blir gitt. Og det som det viser er jo at det blir forskjellige ambisjonsnivå på de forskjellige jernbaneselskapene, men den som vinner anbudet har da det høyeste ambisjonsnivået, sørger for at den ønsker å tiltrekke seg flere kunder, skape et bedre tilbud, og gir en lavere kostnad for staten. Og det mener jeg det god grunn til å være fornøyd med, rett og slett fordi det gir en mer effektiv jernbanesektor. Sverre Myrli, er jernbanereformen, har det vært en suksess, slik Orten sier? Nei, det er en vurdering jeg overhovedet ikke deler. Jeg vet ikke om Orten prater med reisende på Sørlandsbanen, ja, og som kan fortelle litt om hvordan togtilbudet der er for tida. Det er svært, svært omdiskutert, og veldig mange misfornøyde passasjerer. Vi var jo motstandere av den oppsplittingen på jernbanen,
men vi registrerer jo og aksepterer jo at det flertall for det, men noe bedre jernbane har vi jo ikke fått, og det var jo heller ikke poenget fra regjeringen. Det var jo ikke det som var utgangspunktet for jernbanereformen. Regjeringen snakker om at vedlikeholdsetterslepet på riksveier minker, ja det bra, men på jernbane øker det kraftig. Bare i år så øker det med nærmere 1,5 milliard i vedlikeholdsetterslep på jernbanen. Jeg minner om at Stortinget nå har en rapport til behandling fra Stortinget har en rapport fra Riksrevisjon til behandling som tar for seg organiseringen av Bane Nord og jernbanen våres, og det jo helslakt fra Riksrevisjon. Skal være høring i Stortinget nå mandag førstkommende forresten. Så si at dette fungerer veldig bra, det stemmer rett og slett ikke. Det er jo et spill regjeringen har klart å lage, fremstille det som at nå skal jernbanen bli bedre. Vi vil ha valgt en helt annen vei, men selvfølgelig dere, må vi akseptere flertallet som for den såkalte jernbanereformen. Vil dere skrote den nye organiseringen av sektoren hvis dere vinner valget nå i september? Ja, det et godt spørsmål. Det klart, vi lever jo i en rettsstat, så de selskapene som vinne i anbud, de har jo vinne i de anbudene, og de gjør jo ikke noe gærent. Jeg ønsker jo både Go Ahead og SJ og andre alle lykke til. Det men kan jo, vi forvente at dere gjør bra, endringer? Vi håper jo de lykkes, men det som kan stoppes av videre oppsplitting og privatisering, det har vi sagt, det skal vi stoppe. Sverre Orten, helt til slutt. Ja, du hadde en kommentar, du kan ta den helt til slutt. Ja, altså, for det første så står vi midt oppe i en pandemi, og det færre som reiser, og det har vært betydelige tiltak knyttet til å opprettholde kollektivtilbudet i denne fasen, så det å måle på en måte tilbudet sånn som det akkurat i nå-situasjonen, det tror jeg ikke en god idé. Og så var det, som jeg skulle si tidligere, det at jeg synes vi har lykkes bra med å gjennomføre disse anbudspakkene, og vi vil fortsette med det. Men det som fremdeles har et utviklingspotensial på, det vil si at vi har betydelige kostnadsøkninger innenfor utbygging av jernbane. Det noe vi jobber videre med for å videreutvikle den reformen som vi har startet. Det veldig bra. Da vi det var dagen. Nei, det, mulig, nå er det ikke mer. Det var den duellen. Mulig, det var ikke mer nå. Du skal få mer tid etterpå. Nå skal vi over til neste duellen, fordi den går da, skal vi se, mellom SV og FRP, og nemlig da om stor motorveiutbygginger. For SV har vært kritisk til regjeringens satsing på store motorveiutbygging, men den gjeldende nasjonale transportplan og etableringen av nye veier har store motorveiprosjekter satt fart de seneste årene. Bård Hoksrud, først. Iveren etter å få på plass store motorveier, det har dere, og dere har dere alltid hatt. Men har dere glemt fokuset på å vedlikeholde de vi allerede har? Nei, absolutt ikke. Og det derfor også vedlikeholdsetterslepet på riksveinettet faktisk begynt å ta igjen. Det har vært stort, og det har bygd seg opp over mange, mange tiår. Men nå altså fullt trykk på å redusere, og forfallet redusert. Men vi skal både fortsette å redusere forfallet, men vi skal også bygge framtidens veinett, og det det handler om å bygge skikkelige veier. Og bare for å se det, når Sverre Myrli sier at, og vi vet at SV ikke ønsker å bygge ut motorveier og skikkelige veier, så kan man bare reise hjem til meg og se mellom Porsgrunn og Bamble. Der det nå to bruer, fordi man i 96, når veien står ferdig, så sa alle at nei, her behøver vi ikke å bygge mer, for vi hadde vetat at trafikkveksten var sånn som den var, men realiteten var at trafikkveksten var mye høyere, og så må man bygge, så nå skal man bygge den tredje brua ved siden av, fordi man ikke var framtidsrettet når man bygde vei, og det blir både dyrere, og det dårligere for miljøet, og det dårligere for alle at vi ikke bygger skikkelig med en gang. Vi har vel tenkt å bygge veien en gang, ikke flere ganger. Nei, dessverre med SVs politikk så skal vi bygge veien mange ganger, og det blir mye dyrere, og det blir mye dårligere, og det betyr også at det blir mer inngrepen i naturen og miljøet. Arne Nerva, hvorfor det feil å prioritere å bygge motorveier mellom store byer og binde landsdelene sammen, som vi hører Bård Hoksrud og FRP gjerne vil? Hvorfor det feil? Ja, aller først så heter jeg Nevra da, så hun stokker den V-en og R-en. Ja. Nevra heter jeg, men de spiller jo ikke noen særlig rolle. Samtidig så får jeg jo nerver av å høre på Hoksrud, så sånn sett så det for så vidt greit. Men vi jo, altså, for hver vår ytterpunkt når det gjelder samferdsel, må vi vel si. Altså, statsråder, stortingsrepresentanter blir ikke gjenvalgt på vedlikehold. Dette her allmennlig kjent. De skal kløppe snorer, de skal se store prosjekter, og så skal det sole seg glansen av det. Jeg har ikke noe mot motorveier, firefelts motorveier, hvis det behov for det.
Altså, det jo poenget. Men nå bygger de altså med lavere og lavere ÅDT, som vi sier, altså trafikkgrunnlag, firefelts motorveier. Og jeg mener altså det sløsing med penger, det miljøfiendtlig, og det det nedbygging av norsk natur som vi ikke har sett maken til. Og jeg må jo si det at i fjor så ble det åpnet rundt 5 mil med firefelts motorveier, men samtidig så var det noen kilometer med gang- og sykkelveier. Så du kan si at det som skiller Hoksrud, FRP og SV, det på mange måter hvor alvorlig man tar klimapanelets konklusjoner og naturpanelets konklusjoner. Det jo det som på en måte fargelegger synspunktene i en transportkomitee. Og der må jeg nok si at Hoksrud og jeg på hver vår planet. Så jeg synes det trist å se at han ikke klarer å få ta tak rundt for eksempel vedlikeholdet på fylkesveiene. Det 40 000 kilometer av dem. Og vi har altså 120 mil med riksveier hvor ikke bredde nok til å møtes med en campingbil og en trailer for eksempel. Vi har ikke gul midtstripe. Bård Hoksrud, har dere fått litt bensin på bålet nå som covid-19 gjør at stadig flere ønsker å kjøre bil enn å ta tog? Er det nå dere liksom kan pushe på i denne transportplanen og si at med covid-19 så må det også vise seg i transportplanen at flere ønsker å kjøre bil på grunn av smittevern, da? Nei, men det viser i hvert fall at man må tenke på flere ting og flere tanker i huet på en gang, og det av og til litt vanskelig for en del politikere, synes vi i hvert fall, fordi man veldig ofte tenker at nå skal alt flyttes over på jernbane og kollektiv, og så ser man faktisk at det en del andre faktorer også som betyr at det kan være smart å ha en god infrastruktur på flere områder og ha totaliteten. Og da mener vi at det å bygge skikkelige veier, det bra, og det viktig for næringslivet vårt. For kort tid siden så var jeg besøkt bedrifter på Raufoss som omsetter for over 12 milliarder kroner, eller cirka 12 milliarder kroner. Og de var veldig tydelige på det bedriften var mest opptatt av, det var mest bekymret for. Det var transportkostnaden, og det betydde altså at man må bygge en skikkelig riksvei 4, og da må man bygge en firefelt, og ikke knøle til med sånne småting som Arne Nævra og SV ønsker. Vi må bygge skikkelig, og vi må bygge ordentlig motorvei og ordentlig firefeltsvei, fordi det viktig for næringslivet, og det bygger regioner sammen. Det betyr også at folk og mobilitet gjør at man kan bo et sted og jobbe et annet sted og være mye mer flyttbar, og det kjempebra. Derfor kan vi ikke stoppe dette. Vi må fortsette å sørge for å binde landsdelene sammen med skikkelige veier. Så poenget, kjære programleder, det jo til Hoksrud. Han har krokodilletårer for rassikring, som vi har et etterslep på rundt, kanskje det et behov på rundt 70 milliarder kroner. Vi har et behov for, det et etterslep på vedlikehold av fylkesveier på kanskje 40 milliarder kroner. Og heller ikke Hoksrud kan trykke penger. Det han du må ikke kutte på budsjettene, Nævra. Du må prioritere. Og da må du slutte i hvert fall å gråte over rassikringen når du er på de seminarene. Du må slutte å gråte når du er på noen KS-seminarer om fylkesveienes vedlikehold, for eksempel. Da må du slutte med det, må du si. Da sliter vi det. Vi skal bygge motorveier i stedet. Det det som du må prioritere på, Hoksrud. Du er nødt til. Vi skal bygge mer på vei, og du kutter på vei, Arne Nævra. Det det som synd. Nei. At SV kutter på vei. Husk på det, Hoksrud. Det gjør ikke FRP, vi øker. Husk på det, Hoksrud, at all næringstransport skal først på en fylkesvei, veldig ofte i hvert fall skal de det. Og da du nødt til å ta også grep på fylkesveiene. Ja, det er godt å høre at det blir litt temperatur i duellen, det sånn det skal være. Og dere som sitter nå og ser på, husk å bruke chatten på siden her, for dere kan nemlig stille spørsmål til politikere eller kommentere. Hvis det kommer inn nå, eller hvis det noe dere lurer på, så får jeg noe av det inn hit i studio. Ja, takk til Arne og Bård. Og så skal vi da vi skal nemlig nå over til et nytt tema innen politikk, nemlig regjeringens klimaplan og transportsektoren. Hva kan vi forvente oss? Fordi regjeringen la jo nylig frem sitt forslag til klimaplan 2021-2030, og det allerede kjent at transportsektoren et av områdene som må kutte store utslipp for å levere på målene som vi har forpliktet oss til i Parisavtalen. Kraftig økning av CO2-avgift, krav til offentlig kjøp av nullutslippsbiler, økt innblanding av biodrivstoff, nullutslippssoner og strengere krav til anleggsbransjen bare noen av de tingene som varsles. Og dette her vil jo ha en drastisk innvirkning på transportsektoren, men den vil i hvert fall påvirke sterkt. Jon Gunnes, dere har jo miljøvernministeren. Hvordan vil denne planen påvirke miljøet? Den vil påvirke sånn at det er forurenser som skal betale. Og det gjelder både når det er
natur som ødelegges, og ikke minst i forhold til klima. Det betyr jo at i klimaplan så har man lagt opp til en tredobling av CO2-avgiften, og dermed så blir det straks billigere å bruke andre energibærere som gjennom batteri eller hydrogen eller da bio i en fase fremover. Og det blir da stimulert til gjennom den elbilsatsingen som vi har nå, og det blir også noe pisk. Det er jo mye gulrøtter oppi det her, men det blir noe pisk også, ja. Fordi at... Noen ganger så er jo pisken det som må til. Vi hører om økning av CO2-avgifter. Altså, hvordan vil dette her påvirkes i den bilparken vi kommer til å få? Altså, regjeringen har sagt at innen 2025 så skal alle nye biler være utslippsfrie. Hvordan vil denne planen her bygge opp under det? Ja, den bygger akkurat opp under det i forhold til at vi forventer jo, selger jo nå opp i 60% per måned med elbiler, og hvis vi fortsetter med den fremgangen på elbiler, og nå er det flere segmenter som tas inn, det er både SUV-er og firehjulstrekkere og litt av hvert, og så når vi også får langtransporten over også på til nullutslipp, så er mye gjort i forhold til da å oppnå i forhold til Parisavtalen. Så her tror jeg vi er på full gang til å lykkes med dette, og vi må da opprettholde de tiltakene som vi har, med for eksempel billigere elbiler, og det må være også billigere drivstoff gjennom at vi, når vi bruker eventuelt hydrogen eller batteridrift. Billigere elbiler, hører vi Venstre si her, Helge Orten. Er det noe dere er villige til å gå videre med? Billig og kanskje billigere elbiler? Stort mindre avgifter på enn det vi har nå. Det var ikke mulig å få, for det er jo mer eller mindre avgiftsfritt å kjøpe elbil. Jeg tenker at det der må vi må se det litt i en større bilde. Det som alltid skal være retningsgivende er jo at det skal lønnes å handle miljøvennlig. Det betyr at det må være tilstrekkelig stor forskjell mellom det koster å bruke en elbil og det koster å bruke en bensin- og dieselbil, slik at folk blir stimulert til å kjøpe den. Sånn som situasjonen er per i dag, så er det ikke noe poeng i at bensin- og dieselavgiften totalt sett skal bli høyere, fordi det er ingen avgifter på bruk av elbil, bortsett fra litt grann elavgift. Sånn at per i dag så mener jeg at det er mer enn nok stimuli i det. Så er det noen som spekulerer i at bensinprisen skal bli liksom 20 kroner i løpet av noen år. Det er absolutt ikke nødvendig, og det som vi skal ta med oss i dette her bildet, og det vi har gjort så langt da, det er jo at vi har kompensert for økning av CO2-avgiften med reduksjon i veibruksavgiften, og det tror jeg har vært en god modell så langt, og jeg tror det er fornuftig å videreføre det fremover, fordi så lenge det ikke er avgifter på bruk av elbil, så mener jeg at det er gode stimuli til å handle miljøvennlig, og så er det sånn at det er jo sånn, i politikken så er det jo en kombinasjon av flere grep. Det ene er jo avgiftsstrukturen, det andre er jo Enova, som er et veldig sterkt verktøy for oss til å stimulere til den teknologiomstillingen som skjer. Og det er kanskje det som er jo nå er kommet inn i klimaplanen, nemlig det gjennom offentlig innkjøp, at vi som enten kommune, fylkeskommune eller stat, er mye tøffere i klima- og miljøkrav i offentlig innkjøp. Blant annet så skal bilparken legges om til utslippsfritt i løpet av noen få år, og det mener jeg er en god måte å kombinere flere tiltak på, nettopp for å nå de målsetningene vi har satt oss. Det er bra. Ja, her er vel Helge Orten og Jon Gunnes, og jeg er temmelig enige, tror jeg. Vi er helt enige om at det er den forskjellen mellom fossile, skal vi si, kostnader og elbil som er det viktige her. Poenget er at hvis vi har altså null avgifter på elbil, så må de være betydelig høyere på fossilbiler, ellers så skifter ikke folk altså over til elbiler. Så det er den differansen er helt vesentlig. Men det som jeg tror vi er nødt for oss å ta ordentlig grep om, det er ladeinfrastrukturen. Sånn at man ikke kan dekke seg bak at vi kan rett og slett ikke ha elbil i distriktene, fordi det ikke er lademuligheter. Alle som har elbil, jeg har elbil, og jeg vet hvordan det er, hvis du kommer ut i distriktene og du får denne her ladeangsten din, som en sånn klam greie rundt hjertet, den er ikke god. Og du kan ikke forlange at lokale mennesker som er avhengige av bilen til og fra jobb, skal kunne kjøpe elbil hvis de ikke har lademuligheter. Så der må vi ha gode støtteordninger, og vi må virkelig være rause altså på støtteordningene, særlig nordpå, for å få dette her til.
Ja, før jeg slipper til Myrli her, Mosleth, det er jo litt sånn, det er musikk i dine ører, og gi distriktene mulighet til å lade bilene sine. Ja, men per i dag så er det ekstremt dårlig, og derfor så er jo Senterpartiet helt imot en sånn CO2-avgift i tredobling av den, eller mangedobling av CO2-avgift og sånn som er foreslått i nå fra regjeringen. Fordi at disse avgiftene tar ikke sosiale eller geografiske hensyn. Det er veldig lett å si at... Men er det ikke sånn som Nevra sier at det må være den ambisjonen i fremover da, at distriktene også skal få den muligheten? Ja, det er jo bra, men vi er jo på langt nær kommet dit. Det finnes jo ikke hurtigladere og stort sett nordpå, og det er så dyrt at nesten ingen som ser lekt å bygge sånne ladere av bensinstasjonene ønsker ikke å gjøre det, og så det er veldig vanskelig. Så det er lett å si at forurenseren skal betale. Når jeg er i Oslo på Stortinget, så hvis det har vært min eneste hverdag, så har det vært veldig lett å ha det et sånt ståsted. Men når du trenger kortbanenettet, når du ikke har ladestasjoner, så er det utrolig urettferdig å bare pøse på med CO2-avgift. Jeg mener at vi skal ta det grønne skiftet, men vi må gjøre det på en måte som ikke skape større sosiale og geografiske forskjeller. Men er du ikke litt enig i det som Gunne sier, at noen ganger så må pisken til for å kunne komme seg over? Altså, det er jo litt det vi snakker om denne pandemien. Ja, altså, vi måtte piskes for å sitte hjemme, nå vil vi jo ikke gjøre det. Men er det ikke det som må til noen ganger, Mosleth, og ikke bare lempe over og si at man må legge til rette for de som ikke har mulighet eller råd? Jeg og Senterpartiet, vi sto i fremste rekke for å få til et pilotprosjekt for hydrogen på tog. Vi fremmet et forslag basert på et representantforslag som SV hadde i Stortinget. Det vårt løse forslag i Stortinget som gikk på å få et prøveprosjekt med hydrogen på tog, ble enig vedtatt. Resultatet var at Jernbanedirektoratet kom med en utredning, Nullfib, hvis du husker rett, på ingen måte har tatt inn over seg realitetene når det gjelder hydrogen. Prisen var for høy, det var lagt til grunn for at det ble laget med utslipp, men i Norge så kan vi jo produsere hydrogen uten utslipp overhovedet. Så der var en plass hvor vi ønsker å gå fremst med å kunne få de her store godstogene etter hvert over på hydrogen. Vi må huske at Nordlandsbanen går jo på diesel enda, og forurenser masse. Så vi ønsker gode løsninger for det, å ta det grønne skiftet, men ikke med den avgiften. Nå må jeg slippe til Myrli, fordi og det er godt innspill med drivstoffet her, men Myrli, denne klimaplanen som regjeringen legger frem, treffer den godt? Både og. Det er jo ikke tvil om at det er veldig mye bra som ligger der, og jeg synes det regjeringen skal ha ros for er at de tar inn over seg de store utfordringene vi har. Og om vi nå diskuterer klimamelding, nasjonal transportplan eller perspektivmeldingen som regjeringen også har lagt frem, så kommer jo kutt i klimagassutslipp og oppfyllelse av våre internasjonale forpliktelser. Det er bare å vende seg til det. Det kommer til å være helt overordnet. Så har jo vi etterlyst mer konkrete forslag. Og jeg vil legge til, det er viktig at vi får dette over fra bare... Ofte så blir det diskusjoner om symboler, og symboler er viktige i politikken, men det må ikke bare være symboler. Det må være en politikk som kutter utslippet reelt. Og det dreier seg om elektrifisering. Ja, jeg er enig med det Jon Gunnes sa i stad, om alt som den maritime næringen vår har gjort. Og vi må jo se på mulighetene. Veldig ofte når vi diskuterer dette, så blir det jo sånn, blir det veldig negativt om ting vi ikke skal gjøre. Men den maritime næringen, når vi har møte med dem, sier jo til oss, dere må stille strengere krav.
Det da vi får ny teknologi, og det da vi får innovasjon, og det da vi finner nye smarte løsninger. Så det dreier seg om drivstoff og nye drivstofftyper, ja, men det dreier seg også om andre ting. Det dreier seg om hele transportarbeidet. Det vi jo kan gjøre, det som jo kutter utslipp allermest, er jo hvis vi begrenser transportarbeidet. Kan vi frakte folk og varer mer smart? Kan vi bruke ny teknologi på å styre kjøretøypark, styre logistikkjedene på andre måter? Kan vi bruke ny teknologi på andre måter, hvordan vi bestiller transporttjenester? Kan vi se kollektivtransport, taxi, de ulike transportformene? Så disse tingene, disse kravene, du vil være tydeligere på kravene? Så det veldig store muligheter her. Så du ønsker å være tydelig på kravene, med andre ord? Og ikke bare drive symbolpolitikk? Ja, det mener jeg. Og jeg ser jo, og så må vi endre på målsettingene underveis hvis det nødvendig. Jeg ser jo nå at regjeringen i perspektivmeldingen sier at nå ikke målet at 100% av nybilene i 2025 skal være nullutslippsbiler. Nå målet 90%. Det kanskje fornuftig å justere målet. Kanskje fornuftig hvis vi kunne klare 90% av nybilsalget som er utslippsfrie. Og så kan vi ha 10% diesel og andre type biler. Og så bruker vi heller ressurser for å kutte utslipp der det er mest mulig effektivt på andre områder. Bård Hoksrud. Så poenget mitt er at det må være de totale utslippene som er førende for den politikken som skal føres. Bård Hoksrud, altså vi hører jo her om at det er kraftig økning av CO2-avgift. Det skal stilles krav til offentlig kjøp av nullutslippsbiler, økt innblanding i biodrivstoff, nullutslippssoner. Er dette her noe dere tenker? Ja, det er bra for klima, men nei, ikke for bilisten. Nei, det er definitivt ikke bra for bilisten, og i hvert fall ikke for de bilistene som ikke har økonomi til å være med på denne festen som de andre partiene inviterer til, og som er greit for folk som har god økonomi, men som ikke er greit for vanlige folk som ikke har de mulighetene. Det er jo de som ikke har råd til å skifte ut den bensinbilen eller dieselbilen, det er de som kommer til å bli rammet med dette. Altså tredobling av CO2-avgiften, økte bompenger, nullutslippssoner. Det er liksom det ene tiltaket etter det andre. De kappas jo disse andre partiene her om å være mest mulig og gjøre mest mulig vanskelig for vanlige folk, og det gjør ikke FRP. Vi er heller ikke opptatt av at man skal være opptatt av én teknologi. Hvis man skal, og jeg er teknologioptimist, jeg tror det kommer til å skje masse, og det har skjedd utrolig mye med elbil og så videre, men det er sånn at når man skal påby alle kommuner fra neste år at alle skal ha elbiler eller nullutslippsbiler, man får altså ikke lov å kjøpe en vanlig bensin- og dieselbil, da må man også stikke fingeren litt i jordet, ta seg en tur ut og se hvordan det ser ut rundt omkring i dette landet her. Og flere ordfører sier at dette er umulig, fordi i hjemmetjenesten og andre steder så er det altså sånn at det er 20-30 minusgrader i perioder, og da er altså ikke elbil noen løsning på dette her. Men allikevel så skal altså regjeringen nå påkreve at folk skal gjøre dette her. Jeg synes det blir mye symbolpolitikk når man da ser faktisk at med gode virkemidler så klarer man å endre ting. Men FRP er definitivt ikke på det sporet som både regjeringen og Arbeiderpartiet, SV og egentlig alle partiene er i forhold til at man skal straffe vanlige folk som ikke har muligheten til å være med på dette. Så vi synes ikke dette er gode forslag i det hele tatt, og kommer til å være veldig kritisk. Vi har vært positivt til elbil, fordi folk skal få valgfriheten og valgmuligheten. Men selv, det kommer ikke til å holde med 10%. Det er altså folk som kjører, for eksempel har en campingvogn, så får du trøbbel med en elbil i Norge i dag. Det kommer du til å få faktisk flere år fremover. De driver i anleggsbransjen, så er det nødt til å ha en bil som går på bensin og diesel. Så dette er sånn, det er tulleforslag og symbolpolitikk. Og FRP er veldig, veldig kritisk. Og det liker jo ikke dere, det er helt riktig. Helge Orten, helt til slutt, kort på dette her som Bård Hoksrud sier, før vi skal runde her, helt til slutt, Orten. Har du glemt at det er folk som faktisk trenger bil, og som vi også hører Mosleth sier, som trenger bil som trenger bil både til arbeid og til andre ting, og som da ikke har råd til å kjøpe seg en elbil, eller hvor infrastrukturen ikke ligger til rette? Nei, har du vært for mye på hjemmekontor, med andre ord? Ja, det kan hende vi har vært for mye på, men vi har ikke glemt det. Altså, vi ser at selv om vi lykkes nå, og det tror jeg faktisk vi kan gjøre, å nærme oss 100% elbilsalg i 2025, så vil fremdeles 2/3 av bilparken være bensin- og dieselbil på det tidspunktet. Mm. Så dette her må gjøres på en forsiktig måte, og som vi sa innledningsvis, vi har så langt kompensert
økningen i CO2-avgift på bensin og diesel, men reduksjon i veibruksavgiften, fordi vi ser at det ikke er nødvendig å øke avgiftstrykket på bensin og diesel, fordi det er nullavgift på elbil. Og så vidt jeg vet, så er det også til og med Bård Hoksrud har kjøpt seg elbil nå. Så det viser jo at det må jo være lønnsomt når selv Bård Hoksrud har kjøpt elbil. Da tenker jeg at det, da er det god butikk for flere å gå, på det, gå videre med det også. Ok, veldig bra. Nei, vi rekker ikke noe mer nå, Bård. Nå skal dere få. Det er valg nå, og nå sitter det 1000 mennesker og ser på denne streamen her. Veldig, veldig bra. Dere skal nå få 30 sekunder, og kun 30 sekunder. Jeg skal time det med klokka her. 30 sekunder til hvorfor bør vi stemme på dere når det kommer til samferdselspolitikken deres. Og da vil jeg gjerne begynne med Nordsjø. Vær så god. 30 sekunder fra nå. Med KrF og Knut Arild Hareide i sjefstolen i Samferdselsdepartementet så får vi fokus på fire viktige ting. Det ene er at dårlige fylkesveier skal gjøres noe med. Vedlikeholdsetterslepet er stort, og dette må et ekstraordinært statlig løft til. Det jobber KrF for. Så er det trafikksikkerhet. I 2019 døde ingen barn i trafikken. Vi skal fortsette å ha fokus på trafikksikkerhet. Og Norge har mange rasfarlige veistrekninger, og det må vi også gjøre noe med. Kort oppsummert, KrF ønsker å prioritere fylkesveier, barnas transportplan, skredsikring og klima. Veldig bra. Ja, du har 35 sekunder, men du er god. Du er kjapp. SV, Arne. 30 sekunder på deg fra nå. Hvorfor skal vi stemme på SV under stortingsvalget når det kommer til samferdsel? Ja, først og fremst fordi at vi er jo en garanti for at vi skal få disse her asfaltkåte og fartsglade FRP-erne ut av regjering, ut av flertallskonstellasjonen på Stortinget. Vi skal bygge langt og trygt, og ikke bredt og dyrt, som vi pleier å si. Så det går på skalering av motorveier, og så må vi ta hensyn til arealene, natur, og vi må ta hensyn til klimagassutslipp. Og der skal vi gjøre vårt ytterste for å påvirke Arbeiderpartiet og Senterpartiet, sånn at vi kan bli enige om en ny kurs i norsk samferdselspolitikk etter valget. Veldig bra, Arne. Bård Hoksrud og Fremskrittspartiet, hvorfor skal dere vinne valget med deres samferdselspolitikk? FRP har vist at i regjering så leverer vi skikkelig samferdselsløsninger. Vi leverer på vei, vi leverer på jernbane, og vi leverer på sjøtransport, og vi leverer skikkelig veier, ordentlig standard, vi leverer med høyere fartsgrense, vi leverer raskere, billigere og bedre, og det skal vi fortsette å gjøre, og vi må fortsette å se mulighetene. Og så håper jeg at dere faktisk ser når FRP legger frem sitt forslag til nasjonaltransportplan, så tar vi høyde for å gjøre noe med rassikring, vi tar høyde for å bedre fylkesveiene, og vi skal bygge skikkelige veier, og vi skal bygge jernbane, og vi skal vinne landsdeler sammen. Veldig bra, Hoksrud. Ja, du klarte å redde deg inn på slutten der. Det er bra. Siv Mossleth fra Senterpartiet. Hvorfor skal vi stemme på dere? Fordi Senterpartiet ser hele landet, og fordi Senterpartiet ønsker vekst og verdiskaping i hele landet. Vi mener at vi må ha en alvorlig satsing på fylkesveiene. Vi har foreslått fylkesveiprogram i hele denne perioden, og når vi kommer i regjering, så skal vi ha en stor satsing på fylkesveier. Vi skal også gjøre det lettere å få til gang- og sykkelveier, sånn at vi kan øke trafikksikkerheten for unger som skal skole. Vi skal nord, sør, øst, vest. Ja, det er bra. Det satser på distriktene. Det er veldig bra, Siv. Jon Gunnes, Venstre. Dere har jo miljøvernministeren. Hvorfor skal man da satse også på det når det gjelder samferdsel? Transportpolitikk har og bør alle ha et forhold til. Og vi har jo nå funnet faktisk opp moderne teknologi som førerløse biler, båter, droner og baneløsninger. Og da må vi begynne å ta dem i bruk, og bruke dem faktisk i hverdagen vår. Klimautfordringene må løses, og det grønne skiftet må fullføres. Det gjør vi med Venstre. Ja, veldig bra. Da gjenstår det da de to, hva skal jeg si, blokkpartienes ledere med både Arbeiderpartiet og Høyre. Og da starter jeg med opposisjonen, med Sverre Myrli. Hvorfor skal vi nå få en ny regjering og ikke minst et nytt styringsparti i Arbeiderpartiet når det gjelder samferdsel? Fordi vi skal ruste Norge for fremtiden, og vi skal kutte klimagassutslipp fra sektoren. Vi skal satse på kollektivtrafikk i byene våre, og vi skal satse på rassikring, lavere ferjetakster og fylkesveier i distrikta. Vi skal satse mer på kyst og sjø, og vi skal igjen få en ny vår for trafikksikkerhetsarbeidet og nullvisjon.
Ja, tusen takk. Ja, du er raskest I dag, Myrli. Det er godt å se. Det godt budskap, vet du. Ikke sant. Og da det avslutningsvis Helge Orten, altså leder av transport- og kommunikasjonskomiteen, og som kan fortsette I regjering hvis det blir seier, da, så klart. Orten, hvorfor skal vi stemme på Høyre? Først og fremst vil vi videreføre den gode transport- og samferdselspolitikken vi nå har drept med I nesten snart 8 år. Det gir resultat. Vi har fått en bedre vedlikeholdt infrastruktur. Vi skal fortsette å bygge I hele landet. Vi skal sørge for bosetting og verdiskapning I hele Norge. Vi skal sørge for å få utslippsreduksjoner I transportsektoren, så vi kan møte klimakraver. Og vi skal ta I bruk ny teknologi, både for å få ned utslippene, men også for å skape en bedre reisehverdag for folk I det ganske landet. Veldig bra. Tusen takk, Helge Orten. Og tusen takk til Ingelin Nordsjø, Jon Gunnes, Bård Hoksrud, Sverre Myrli, Siv Mossleth og Arne Nævra. Og da Mobilitet 2021 over for I dag. Men I morgen så vi tilbake igjen med nye foredrag, nye sesjoner og spennende innsikt klokka 09:00. Vi ses da. Ha det bra.